Vi gikk gjennom dette litt sist, på hva forskjellige variabler var. Vi definerte litt FM. Disse variablene, og hva slags type variabler vi kommer bort i. Det er ikke få av det. Vi var enige om at vi har fordelinger. Dette er en normalfordeling. Vi har også her en student T-fordeling med ulike frihetsgrader. Og vi merker dere at en del av disse testene også legger opp til grunn av hvilke fordelinger som ligger under. Men det er ikke noen sånn voldsomme problemstillinger rundt det. Fordi igjen, som sagt, dette blir beregnet for dere. Og det vi da kommer fram til aller først, det var disse her tidsseriemodellene, som ofte betegnes med, først, disse her autoregressive AR-modellene, men også noe vi kaller moving average, som da knytter seg mer mot feiledda i en modell, residualen altså. Men dette her er da at du legger en variabel fra en dag til neste, for eksempel. En måned til neste måned, og så videre. Og det her da ser du gjennom en sånn T-1-variabel. Da har du en AR1-modell. Dette kan da utvides til to, og så videre. Og så gav vi også en generell betegnelse. Og dette gjør jo det med en gang litt vanskeligere å lese. Men når dere leser det i forbindelse i internasjonal litteratur, så er det vel bare viktig at dere bare kjenner igjen tegnet. At dette er en måte å skrive den på. Den skriver deg slik. Vi hadde også med oss noen sånne små tidsserier som bare simulerte det. Som var knyttet til for eksempel den der. Da vi ga rett og slett en AR1-prosess. Du ser at han hopper. Og husk på gjennom alt det her er rett og slett trykket fra en fordeling. Men dette er det vi ser igjen også fra en tidsserie innenfor valuta. Strøm. Kaffe. Ja, du kan bare fortsette å nevne ting her hele veien. Og her var det 0,1 og 0,9. Som var bevisst på at disse blir estimert. Når du har en data under. Du kjenner dataene. Her er også en annen, men da får du med deg også trender. Og da må du igjen passe dere vel for at disse trendene medfører at du får nivåforskjeller. Og da kan vi også være bevisst på at da blir ikke det stasjonære. Det eneste det vi ser her nå, det er stasjonære rundt sin egen akse nesten. Gå bare rundt her. Men hvis det ligger og går sånn som det er her, så har vi et problem. Vi klarer nemlig nesten ikke når vi har to nivåer, så klarer ikke disse statistikkprogrammene eller matematikken å hjelpe oss, for resultatet blir rett og slett spuriøse. Det blir ikke gyldig. Så dette må vi finne ut av. Når tid er det gyldig, når tid er det ikke gyldig. Så bare fort gjennom en MA-modell. Og den blir sjående slik ut. Og vi slutter vel egentlig med at vi så på en kombinasjon av disse to. Det er disse ARMA-modellene som vi snakket om. 26. Og så slik ut, og så kom vi vel fram til den der, og vi ville se litt på disse som var integrert. Det vil si, disse modellene som vi da har sagt at vi har problemer med at de rett og slett forflytter seg over tid, og forskjellig nivå, og hvordan skal vi få de stasjonære? Ja, vi differensierer. Derfor kommer IDA. I tillegg til AMA-en, og det er rett og slett bare å forklare at vi har tatt, i dette tilfellet, degree. Vi må bare passe på at den ikke er stasjonær. Så hvis den er på 1, hvis den er
integrert altså, det vil si at han er ikke stasjonær. Typisk eksempel på en ikke stasjonær prosess, en aksjeprisprosess. Valutaprisprosess, ja, hva som helst, hvis det er priser vi snakker om. Og da gjør vi det så enkelt som det her, at endringen i er da bare en legg. Det er differensen fra t til t minus 1. Og da, hvis da den der endringen er der, ja, så blir den i 0, liksom. Da sier vi det slik at hvis den er integrert, så er den i 1, og hvis den blir stasjonær her nå, så blir den i 0. Det er sånn vi rett og slett beskriver. Og da sier vi det slik at det rimer P og R, hvor mange legg du har på autoregressivt, hvor mange differensieringer du har, og hvor mange moving average du har. Skriver han rett ut slik som det er, at den differensieringen der, er den phi 1, 1, 2, hvor mange du vil ha, det er opp til deg, men det er P. Og så får du feilleddet, en gang. Og så legger du det feilleddet. Så mange ganger du vil. Og enkle former på dette, det er bare å skrive for eksempel at det, endringen i y, er like, rett og slett, her hadde vi en konstante, nei. Da skriver du bare det slik, og A er 1, og MA 1, og videre oppover da, oppover til MA Q, og her blir det A R P. Bare fortsette. Og det er såpass du spesifiserer dette i EBIOS. Så det blir meget enkelt å sette det opp, og så setter vi det så enkelt opp i shorthand på den måten. Så da sier vi igjen at du må finne ut om man er stasjonær, ikke stasjonær. Og da må du inn med sånne tester. Det er bare beklager, men først, det er først som sist. Det skal jeg komme tilbake litt senere. Jeg har allerede nevnt her, Dickey Fuller sin test. Og da er referanse til 79, KPSS sin test, så har vi Philips & Perron til 88, og så videre. Og helt frem, og EBIOS har disse innebygd, han har alle fem testene. Og disse testene blir jo ekstremt viktige for dere, for hvordan du skal modellere for eksempel en tidsserie. Hvis dere ikke får avklart dette, så vil dere få ganske kraftig avslag på forskningsartiklen deres. Eller masteroppgaven deres. Men det bør veilederen se med en gang. Så da sier vi det slik at dette er integrerte modellene, og da igjen passer på den spesifikasjonen, og da er det også veldig enkelt å spesifisere om du differensierer eller ikke. Men det er stort sett det vi gjør da, det er å ta den der, så jobber vi med den der. Og spesifiserer den akkurat på samme måte. Sånn som det er det. Husk gjerne på at når vi gjerne driver på med estimering, og vi skal ha en viss grad av, ja, hva vi skal kalle det, vi skal dra en del slutninger ut her. Så må du igjen passe dere vel for sample size. Størrelsen, og hvor mange parametre du må estimere. Og da blir det ofte slik at du definerer denne her residual sum of squares, så altså hvor stor er summen av feilleddene. Og da kan du si at den der er rett og slett definert som summen over alle feilledd fra t er lik 2 til t, og så feilen yt minus modellen her, kvadrerer den. Husk på at hvorfor kvadrerer den? Jo, for å holde den positiv. Og da får jeg summen av det, og da ser dere også at dere har fått en residual sum of squares. Og da er det sum squares. Og da kan du rett og slett foreta en sånn ordinary released square estimator for den der. Og da skal jeg ønske denne hatten der, den skal komme ut der, skal minimalisere den der.
Och så enkel är OLS. Märkligt nog. Alla tror det är en fantastisk kunst. Men det är ingenting kunst. Det är bara det att han tar den där och beräknar den. Och så man minimaliserar den. Det betyder att han må finna den. Slik att den blir minimum. Det är allt han gör. Ja, det är programvaran som jag får dig. Och då. Ja, att den gör det på den måten här. Han har summen av alla y andra. Och så tar han delar den på en över den där. Och så sätter han summen över där, där. Yt över yt minus 1. Så delar du på den där, ikke sant? Och därför så får du den här. Decimeter kondensatet min. Av den där. Blir då den där hatten där. Och så t minus 1. Så då får du förväntningen in. Då är den definierad också. Så det liksom, han kommer automatiskt ut av det. Och då märker dere det att vi tar med oss den där. Rätt och slett för att förklara att vi brukar den information som är tillgänglig upp så långt. Och det är den här. Den t minus 1. Up to including t minus 1. Så ARP-modell. Så får du rätt och slett satt den upp liksom det där. Och det ser komplicerat ut det här. Men jag må nästan specificera det till dere. Men märk dere att det här är en konstant. Ligger hela på aktorn. Och så har du y-ene nedover där. Upp till minus 1. Så helt ner alltså. Och så får du den estimeringen av den fiena. Som en konsekvens av alla fiena. Du har tagit med en helt generell ARP-modell. AR full pakke. Men igen, detta är något som ni inte behöver ta så väldigt tydligt. I och med att detta här kommer direkt ut av den packen som vi ska benytta oss av. Men det är grejt att veta att den kommer fram en sån matris. Och det är matrisen som ligger bak. Och det gäller ju generellt sett för all sån estimering. Matriser blir hela tiden brukt. X är här och X är med där och Y är med där. Och så brukar jag ofta sätta minus 1 upphöjd. Då måste du huska på att det står en över den där. Liksom. Så egentligen det vi gör då, det är att ta den där och så delar vi med den där. När du estimerar då dessa A-modellerna. Så måste du igen passa på att OLS är en väldigt grej estimator. Unbiased. Den är helt korrekt alltså. Den är förväntningsrätt, säger jag. Det vill säga att förväntningen till den där, ja, hör under den där. Och då kan vi säga att i den här OLS-slope så är den baserat lite nedvar. Så den där är lite grann noll. Och den här filen här blir värre och värre. Det närmare du kommer igen. Och det är lite viktigt att dere ser. Så husk på vad jag sa tidigare till dere. Att visst vi hade en aktieprisprocess som sa slik ut. Och så hade vi yt minus 1 plus ett felled. Och den här faktorn här blir 1. Ja, då har han unit root, ikke sant? Då har han inte stationär. Och det är detta som genspeiler sig här. Därför så blir den fel. Men märkte det då att likaväl under i alla fall svaga förutsättningar så är OLS då en konsistent estimator. Men märkte också problemställningen när han börjar närma sig igen. Då får vi ett problem alltså. Och så en annan viktig parameter är då den här variansen. Och då den här felvariansen, den måste vi ha en liten aning om hur den ser ut. Och det är speciellt när vi ska testa några hypoteser. Och då är det speciellt utifrån den observation, population som du ser. Där du önskar att testa lite hur signifikanta dessa här, låt oss säga, den där blir. Få en generell P-modell, alltså så många lägg som du har upp till P,
så vil en sånn estimator for variansen være den her som står her. Den er litt komplisert, kan du si. Men den står YT, og så antall legg du har, trekker du bare fra. Og da er alle disse estimert. Sånn. Og så deler du på T minus 2 ganger antall parametre pluss 1. Det eneste du skal gjøre, og da får du en helt korrekt estimator, eller en estimator på hvor stor den variansen er. Og det er vel egentlig det du trenger å vite. Merk dere, dette er OLS. Og det er det vi stort sett bruker på AR-modeller. Men det er noe som vi kan også gjøre, så jeg har det nevnt her så vidt for dere. Men merk dere også at du kan gjennomføre og estimere for eksempel disse modellene, i alle fall MA-modellene, er veldig vanskelig å ta igjennom for en sånn OLS. Men da bruker vi stort sett noe som jeg kaller maximum likelihood. Det får dere litt senere i kurset, slik at dere er bevisst på hva det er som ligger der. Men det er, hvis dere ser litt på den her, så er det rett og slett å skrive en sånn modell som dere kjenner fra før. Og da, hvis den der er normal, identical distributed, null forventning, dette er variansen, så vil det hver enkelt av disse YT-verdiene være betinget normalfordelte. Betinget. Så, sekvensen av disse verdiene være betinget igjen normalfordelte, og da vil den naturlige logaritmen av denne her sannsynligheten som ligger her, så dette må komme tilbake til dere, være som om du brukte en OLS-estimat. Men da må dere igjen huske på at dere forutsetter at det ligger en sånn fordeling bak. Og da har du YT-ene ned på her, og så er det observasjonen du har oppover langs her, inn i den fordelingen. Og da er faktisk den her situasjonen her, den kan utledes i hvilket som helst sammenheng. Og dermed kan dere, dette her er en normalfordeling, du kan få en sånn LN-funksjon for en T-fordeling, du kan få til og med en general error distribution, og så videre, og da blir det litt mer komplisert. Dette må jeg bare si til dere at dette må vi komme tilbake igjen til hvordan vi gjør. I hovedsak så vil vi bruke det OLS. Ordinary Least Square. Merk hva du gjør med log likelihood. Det er at det du observerer med YT-ene, så prøver du å få han til å matche så godt inn i den sannsynlighetsfordelingen som overhodet mulig. Og det er da den funksjonen jeg har. Slik at du får en så god tilnærming, så det står her, maximize sannsynligheten for å observere det du ser på, altså ditt utvalg, så godt inn i den fordelingen som overhovedet mulig. Og det er vel det jeg trenger å vite, for nå går vi litt mer på selve testene og disse hypotesene. Så merk dere igjen, dette her er rimelig enkelt å gjennomføre da i IBIUS. Men det er veldig greit for dere å vite at denne estimatoren her, som dere får ut av denne programvaren, den er estimert og hentet ut fra en sånn funksjon som det er. Og det er derfor vi har slike verktøy, slik at vi slipper å bruke det. Jeg slipper å regne på alt mulig sånn. Husk på at tilbake de som holdt på 50-tallet, de som var foregangsmenn i dette her, de hadde ikke sånt. De regnet. De satt og regnet med matten for dette her. Det er helt fantastisk å tenke på. Spesielt disse her som kom ut på 30-tallet og skrev om disse modellene. Da. Men det har nå heldigvis skjedd en utvikling videre utifra det. Nå skal vi se litt videre på egenskaper på slike modeller. Og da mener vi bare det at i sin ytterste konsekvens, asymptotisk, det vil si rett og slett, har du utvalget stort nok? Bare han
bara antalet går till oändlig. Så. Hvis T då, antal observationer går mot oändlig, så vill jag rätt och slett tänka sig igenom att den fördelningen blir det rätt och slett normalfördelte tillfälliga variabler. Och då säger vi då en liten sån parentes här då. Så länge utvalget ditt är förnuftig störelse, så vill metoden få en sån statistisk slutningsträckning som T-värdiga och F-tester som är en del av IBUS. Det kommer fortlöpande ut. Det står på arken och du kan skriva det en gång. Så är det att stole på. Så här har du för exempel, hvis du önskar att testa att den där är null, så kan du se det i IBUS. Se att den är null. Vad är sannsynligt för att den inte är null? Då kan du testa om den är forskjellig från null. Och då gör du det slik att du bara tar den där alternativa hypotesen att den är forskjellig från null. Så brukar du den t-statistiken här. Estimera den först och del på standardfeilen. Men den är också specificerad. Så då märker du följande. Att hvis du har en på minus 0,5 så delar du på 0,5. Så delar du på 0,5 för exempel. Men husk på att den är minus. Men husk på att också den är minus 1. Så hvis den är 0,25 så är den minus 2. Och då måste du börja tänka. Vad var det jag sa om statistisk signifikans? Ja, på 10%. Det vet Standardavik. 1,95. Det är 5%. 2 Standardavik. Då är vi ner på 95% konfidens. Och 2,32. Då är vi ner på 1%. Och det är den där T-värdien vi utrotar. Då är den också med. Och den är T-testen som ligger där. Och den är inte speciellt vansklig att beregna. Då stannar feilen. Och då är det slik att när du har 2 sådana värdier så säger det att under nullhypotesen så är denna teststatistiken student T-fördelt. Och då måste du också tänka på hur många grader av frihet är. Och då blir det ofta sample size, hur stort av utvalg du har, minus antal parametrar du estimerar. Alltid minus antal parametrar. Så det var t-statistiken. Så det är ofta på en slik sak som det där. Men det som är intressant här, det är att jag kan gå över på en F och då kan jag testa flera sådana samtidigt. Och då kan vi rätt och slett bara säga att det är en absolut värdien av t-statistiken. Igen, husk på vad jag sa om minus här. Därför så brukar jag absolut värde här. Och så, då har vi bara sagt att nullhypotesen kan förkastas. Och den valde signifikansnivået må du då förvänta dig upp mot det. Bara pass på värdien som ligger där. Och så linjära restriktioner. Visst du den, kan du också testa den är lik den där. Då är det 2 stycken som är inne i bilden. Och då kan du testa både den är lik 0 och den är lik 0. Eller den är lik den. Då må du över på en F-test för du klarar sig att köra den på en T-test alene. Och då blir det residual sum of squares du brukar. Rimligt enkelt, bara passa på det att du har för y och den är förväntningen. Så delar du på antal parametrar du har med i bilden så är det en del sådana t-värdier som ligger inne. Men detta kommer också ut som en del av IBUS. Uansett vad du gör så kommer det ut. Och det ut. Men då måste igen passa väl för att och tänka igenom vilka tester som är rätt och slett lovliga. Här har du lov att köra på en restriktion. Här kan du köra på många. Du kan köra på så många du vill. Och den ligger inne i. Du kan till och med köra en sån test direkt i IBUS. Bara via att specificera vilka parametrar du vill testa. Som att för exempel lik 0.
Det vil jeg vise dere i en sånn oppgave som ligger inne i bildet. Altså oppgave som ligger beskrevet til dere i en sånn datalab. Vi kaller det ofte da disse her likelihood ratio tests og disse valgtestene. Du vil kjenne igjen dette også, valgene, både LR og valg i IVUS. Da må jeg igjen passe på at dere knytter det mot T og F. Og noe mer avansert tester enn det, skal vi ikke vi inn på, altså. Vi klarer å holde oss der. For da får vi teste det meste av det vi trenger å sjekke. Det er bare en ting til som vi tar med oss. Og det er Box og Jenkins sin måte å velge hvor mange legg du skal ha. P og Q. Og da kommer jeg inn på den der. Og det er Box Jenkins approach. Som kom ut i 76. Og da bruker du rett og slett sånne, å utvikle sånne modeller. Og da ofte på basis av identifikasjon. Du må vite hvor mange legg du skal ha. Det er identifikasjon. Estimeringen, når du har bestemt leggene, så er det bare å sette i gang estimeringen. Da estimerer du alle disse som du har valgt her. Og så NB. Jeg vil ikke se at dere kommer med en løsning uten å sjekke diagnostisert modellen din. Så alle tre er like viktige. Estimering er faktisk den enkleste. Den er så enkel at det er bare å trykke på en knapp. Men det er her du blir flink. Og det er her du blir flink. Hva du kan klare å få til. Så her har vi da for eksempel en sånn identifisering. Og da bruker vi denne autokorrelasjonsfunksjonen. Sample ACF. Og så partial autokorrelasjon. Partial. Jeg bruker ikke den så mye. Jeg bruker stort sett en autokorrelasjonsfunksjon. Og da er det rett og slett å lese den grafen som kom ut av det. Og da er det rett og slett å finne ut av hvor autokorrelasjonen mellom i dag, eventuelt for 2 dager siden, eller for i går, eller for 5 dager siden. Alt etter hvordan du setter K-en. Så hvis du setter K lik 5, så er det 5 dager siden. Og jeg skal love dere en ting. Hvis det er strøm, spot for eksempel, så må dere antageligvis sette K lik 7. Hvorfor? Jo, for du får alltid pris opp på mandagen. For du er nettopp ferdig med en helg. Og da går strømforbruket ned. Så hvis vi har YT, og vi har en ARP-modell, så er det rett og slett autokorrelasjon. Det ser ut som dette her, der vi rett og slett ser på denne her roen her, som er større enn 0, og vi trekker den og ser lite på den i et sånt signifikans, i et sånt plott. Så får du partialkonferansen, autokorrelasjonen, som er definert slik som det der. Den er ikke så viktig, den der er mer viktig. Og da er rett og slett denne her autokorrelasjonsfunksjonen, og da bare løser du den, men igjen passer på at den der stort sett kommer ut i et sånt grafisk plott. Og da vil du stort sett se at du har en sånn plott som det her, og så får du legg på 1, 2, 3, og så er det 0 der, så vil du se ofte en slik funksjon som går så. Og da blir det sånn som han rapporterer det nå, så vil han antagelig lage sånne tabeller, og så trekke utover sånn som det er. Og så tilnærme oss den linjen. Nå ser du her at han bare dør ut, altså. Så han bare husker tilbake kanskje på den der er 0,7. Han må ikke være større enn 1 da. Husk på hva jeg sa om 1. For hvis han er større enn 1, så han er ikke stasjonær. Den må være 0,7 her i dette tilfellet, når han falt kraftig. Men enkelte ganger så ser du sånn. Da må du være forsiktig. Da vil du antagelig stå overfor en ikke-stasjonær variabel.
Så det är stort sett det du kan vara trygg på, det är att visst han går ner sånt så det här, han dör ut in mot noll i ett visst antal lägg ut i 7 för exempel, så vill han vara stationär och han vill gå och jobba med. Och då må du vara lite försiktig med att se vad som tiden där. Visst K är större än P och if YT är stationär, kan vi faktiskt se att den där rot, den här tauen här, rotau, är lik noll för alla tau större än Q. Ja, och den partialdifferenta vill då rätt och slett bara försvinna. Och då vill du få se en tillsvarande utveckling som du vill få på en AR-modell. Och det är väldigt vanskligt att skilja det. Därför så vill jag stort sett anbefala dere att du brukar först plotta. Och så må dere bruka något i tillägg till det där. Och där brukar jag ofta sådana informationsvariabler. Men det är väl stort sett det vi trenger att ta med oss. Jag ska lära dere lite senare om det. Om vad jag snackar om som informationsvariabler. Men det är för att finna riktig lägg här. Men det är lite pröv en feiling som må till där. Jag beklagar det. Det är inte någon god lösning på det. Så då kan man pröva och lite fram 2, 1, 2, 3. Jag har ännu inte kommit fram till. Jag har jobbat en god del med det här. Och jag måste säga det att jag har ännu inte kommit fram till en god lösning på om hur det ska finna om det är en lägg, 2 lägg eller 3 lägg du ska bruka. Men det du ser på, det är stort sett signifikant när du går och ökar den PN i vilken som helst sån identifieringsfunktion. För exempel i den här, inte den. Man brukar den här, så brukar jag den där stort sett och så ökar jag den där första en, checkar jag 2 och så checkar jag upp till 3 och visst han då försvinner den där, han blir inte signifikant, ja så har jag funnit att han är någorlunda riktig. Problemet du kommer att checka, det är om du får något sånt i den plotten som du får ut, om det sker något hopp längre ute. Sånt som du får i L-markere, i lägg 7 så får du hopp. Och då må du kanske upp till lägg 7 här första gången. För att få väck alla avhängigheter. Men det var bara en liten sån ting som ni kan se lite grann på egen hand. När programvaran är på plats. Det var väl den. Då är vi färdig med ADMA-modellen. Estimering kommer som en automatisk konsekvens efter du funnit P, funnit Q och så diagnostisering men kommer lite tillbaka igen till. Vi må ha en del tester till slut efter vi är färdiga med modellering för att checka att det vi har gjort är riktigt och att vi kan stole på resultatet våra. Jag har en nu för vi avslutar den här seansen på tidsseriemodellen så må jag dra fram något som är lite komplicerat. Och så ska jag bara avsluta med och snacka lite om jag ska predikera bara nästa timme. Men det är något som heter vektor. Och det betyder att och det är ofta det du ser ofta. Det är inte något med en serie. Du har 10. Och då är vi bort till det vi inte längre kallar AR-modeller. Vi har 10 serier vi jobbar med. Och då kallar vi det vektormodeller. Det är enaste förskällen. Och för exempel i strömmarknaden idag så har dock kontrakter för spot en vecka, en månad. Ett kvartal, ett år, 5-6 stycken. För lax så har vi laxepriser på 1-2 kilo, 2-3 kilo, 7 serier. Samtidigt behandlar du det. Och då måste man märka att då har du en stor matris.
Og igjen, dette takler Ivius helt elegant for dere. Han er spesielt god på det her. Men det er viktig at dere forstår noe hva som skjer bak her. Og da har jeg bare sagt at disse her, rett og slett, er bold. Altså. Og det betyr når det er bold, så er det rett og slett vektorer. Bare hver enkelt. Så det er 10 serier bak denne. Og da må igjen passe dere igjen for at dere legger 10 stykker 10 en gang. Og så videre nedover. Og så får vi et feilledd for alle 10. Og da må dere igjen passe dere også at den der er bolda. Altså, har en uthevning. Og det betyr at du har 10 feilledd også. Men igjen som sagt, dette slipper du tenke på. Det eneste kanskje vanskelig er å få inn disse 10 serier samtidig. Og det er derfor jeg sa jeg var ned til en gruber i Brussel på slutten på 90-tallet. Og han snakket også om noe som jeg aldri hørt om før. Det var ikke synkrone data. Hva var det? Ja, det må i hvert fall passe dere for en ting. Dataene, i hvert fall hvis du tar det for et marked, de må være registrert på samme tidspunkt. Hvis det ikke er det, så er det bare tull. Så når jeg gjennomførte, jeg skrev en artikkel i 99, som jeg ikke vil kjenne meg lenger, i Beta, på universitetsforlaget. Der jeg rett og slett studerte norske tidsserier på indeksen opp mot japanske, engelske og de amerikanske indeksene. Men det var jo bare tull. Det er jo ikke synkrone. Det er jo ulike tidspunkt. Man skal ikke kritisere seg selv. Sånn. Så her er en del ting som man kan passe på. Så ikke synkrone data. NB. Så jeg fortsetter her nå da at jeg har 10 tidsserier. Og alle er registrert på samme tidspunkt. Og nå er klokken sikkert over 4. 6.02. Sånn. Så jeg tar og avslutter vektor og prediksjoner, for det viktigste disse modellene brukes til er prediksjoner. Så hvis dere har en tidsserie, og vi ønsker å se hva er muligheten vi har for å si noe om fremtiden, så er disse modellene her ekstremt interessante. For det er klart, når den er 0,7, så må dere huske på at det er en veldig stor historie til neste dag også, altså T+1, T+2, T+3. Med andre ord, du kan altså bruke historisk informasjon til å si neste dags informasjon. Men jeg vil kaste kaldt vann i blodet deres med en gang. Dette skal jo ikke gå an i et finansielt marked. Det går kanskje an i andre markeder. Men i et finansielt marked så er prediksjoner vanskelig. Og da kan du tenke dere det også at det at vi får sånne høye verdier på den der til neste dag, det er nesten utenkelig. Ja, det er utenkelig. Det skal ikke være mulig. Men andre tidsserier, månedlige, bruttonasjonalprodukt, månedlig, husbygging i Norge, der vi får en gang i måneden, absolutt mulig å predikere. Men da må jeg lov å si til dere, da må jeg få lov å stille dere spørsmål, er historien mulig å gjenta seg? Det er vel helst ikke, vi sier vel det innenfor finansskaffet, at historien skal ikke gjenta seg. Hvis han gjør det, så er ikke markedet effisient. Pause til 10:30. Og så kjører vi i gang og får bare avslutte denne saken. Og hvis dere har noen spørsmål, så må dere bare dukke opp med det underveis. Men det, jeg regner ikke med det med det aller første. Så. Viktigst er at vi får også sette i gang med øvelsen også på torsdag.